på kre, vet du. Ja, det er Jonathan Øraker, en av toppvinnerne i Super 3, Jens Oppetyne i går. Kjører jo stødig. Det er jo stødig. Det går der, ja. Vi har gått med den høyeste hastigheten i svingen. Vi satser at lite kommer inn på slutten, og så kan det bli super. Se deg, takk. Ja, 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 ja. Utgang av Super 3 2021 er Team Fullfyrer!